Yes, da skal jeg inn og intervjue Kate Hudson og Matthew McConaughey. Det er klart, jeg har gjort det her noen ganger, så det blir jo grei skuring. Yes. Hva det viktigste å huske når man møter intervjuobjektene? Det viktigste det å liksom bli litt godt kjent med dem og komme under huden på dem. Og det gjør man gjerne ved å gi dem et kallenavn eller sånt. You're Norwegian, yeah? Yes, I'm from Norway. Norwegian. Matthew boy. And Katie Sue is... No, how... Have you acted before together? Never. Never. No. Hvordan følger man så opp? Man gjerne høflig da, og begynner å spørre dem litt om filmen og sånn. Det funker. Hva om man ikke har sett filmen da? Det hører til researchen. Man må ha sett filmen. Har du sett akkurat denne filmen? Niks. Fool's gold. Fool's gold. Fool's gold. You do a lot of crazy stuff in this movie. What do you think about that? Hva skjer hvis du blir stressa i en intervjusituasjon? Alle intervjuere har sin personlige teknikk. Og din personlige teknikk er? Jeg snakker irsk. Did you get your stunts yourself? Men hva den vanligste feilen man kan gjøre når man gjør et sånt kjendisintervju da? Det verste man kan gjøre, det er å gå tom for informasjon. Men en gang man gjør det, så må man begynne å improvisere. Dit vil man bare ikke. The music theme in this film is like... And it's really powerful, and then it goes... Where? Why? Where does it do that? Where does it go up like that part? In the end. Hvordan avslutter man så intervjuet? Det gjør man på en fin, profesjonell måte. Man forlater rommet og sier tusen takk for at jeg fikk komme. Well, respect. Yeah. Respect, man. Respect to the camera. Yeah. Thank you. Respect. No way. Slike, takk.